Klättra kraken bort åt gränsen, så sätt vi oss och se. Och pröv och finner lejan där julestjärna är. Den blankaste av alla, du är så klar och stor. Du ser över taket där har jordmor Mattia bor. Hur är så snill en stjärna, hur blonke kan du sjå? Yeah.
Jag kan dig, jag
en stolt sentergutt. En stolt sentergutt, det ligger her inni. Jeg kom hit til Østerbo, snart 20 år siden. Jeg kom her og jeg hadde en sjel og en skjorta. Ja, litt mer hadde jeg da, så hadde jeg Hedda som holdt meg i ørene. Men det var en av de som kom hit som var... Jeg var gitt opp, jeg hadde fått beskjed om at jeg var for gammel og at jeg hadde brukt mine sjanser. Så hadde jeg ingen som betalte for meg. Jeg hadde ingen inntekt. Den inntekten jeg hadde hatt, den var ikke akkurat sånn skattepliktig, eller hva jeg skal si. Så jeg kom hit, men jeg fikk lov å være her. Bare nåde. Jeg fikk lov å være her, og jeg fikk lov å vokse fram, og jeg fikk lov å så kjenne på, altså, de snakker om at frivillighetens år, i evangeliesenteret, her i evangeliesenteret, her har vi hatt frivillighetens år i snart 40 år her. 40 år er det frivilligheten som har drevet det fram, og som har fått lov å løfte folk opp fra et knust liv. Jeg var en av dem. Og det rare er at for hver gang jeg kjente det at nei, nå orker jeg ikke meg, nå må jeg ut, nå var det var et eller annet som kalte på meg der ute, så skjedde det et eller annet. Så gjorde det at nei, vi får vente en stund til. Vi får vente en stund til. Og så har jeg fått lov da å så vokse, og så gå skritt for skritt for skritt. Jeg fikk lov å så... jobbet som miljøarbeider her, og så plutselig så åpnet det seg en... Jeg fikk lov å begynne på den videregående skolen. Plutselig så har jeg... Jeg er kontaktlærer, og så får jeg lov å være student. Jeg burde sikkert egentlig ha vært noe som skrev på eksamensoppgaver. Men jeg prioriterer, og jeg prioriterer akkurat nå, så prioriterer jeg det å være her. Jeg har kommet halvveis i et studie som heter YFL, eller yrkesfaglærer. Og jeg får lov å være her. Jeg får lov å stå litt på sidelinjen, så får jeg lov å se på disse her som kom inn. Guttene og jentene. Og så var det det som jeg egentlig skulle da. Jeg skulle jo snakke om kollektpreken. Hvis det alle sammen liksom henter fram en mobiltelefon nå, sant? Alle har en mobiltelefon. Og så bare prøver vi litt. Alle har sikkert en sånn Vipps-greie også. Og så hvis jeg sier et tall baklengs, så taster dere det inn framlengs, sant? Skal vi prøve på det? Hvis jeg da sier 700007, tok dere den? Disse bonusbarna mine, de synes jeg har veldig dårlig humor. Men Vipps-nummeret var altså 700007, for det som er så fint. Det som er så fint. I Joshua 6,19 så står det skrevet noe. Det står skrevet noe om at alt det som er gull og sølv og så videre, og som har noe stor verdi, det hører Herren til, og det skal være i Herrens skattkammer. Det skal være i Herrens skattkammer. Og vet dere hva? Vet dere hva? Evangeliesenteret. Evangeliesenteret er et av Herrens største og fineste skattkammer. Her blir de menneskelige skattene som egentlig kanskje slutter å skinne en eller annen gang. De får lov å komme inn her, og så får de lov å kjenne det, hva kjærlighet, hva omtanke kan gjøre med et liv. Og så begynner de. Og så begynner de å skinne. Og det er det som er så fantastisk med å få lov å være en del av dette her. Jeg får lov å se når du ser, det begynner å skinne i øynene på dem. Og så plutselig så er de der, og du får lov å se dem som den skatten de egentlig var ment til å være. Men det som er det tøffe tider, og vi, eller evangeliesenteret, trenger all den hjelp som vi kan få. Evangeliesenteret trenger hjelp for å kunne hjelpe. Trenger hjelp for å kunne få guttene og jentene til å begynne å skinne. Så derfor så vi prøver det tallet en gang til. 700007. Ha fortsatt en fin kveld.
fjärde julen hämtar mina fram. Känn freden sänker sig i själ och sin. Nå är det jul igen, minner om igen. La oss ta tid till att följa och bli barn igen. När kyrkklockor ringer jula igen, tänker jag tillbaka då jula var mor. Hämta tre i skogen med far, mens mor laga mat. Det var svart vid TV, bare en kanal. Messe på rad, när var det stängt. Det var tid nok å kjenne at jula kom sigende på. Ja, nå er det jul igjen. Kjenn freden senke seg i sjel og sinn. Ja, nå er det jul igjen. Nå er det jul. Minner om igjen. La oss ta tid til å føle og bli barn igjen. Norske flagg og morskjulebakst. Vi fikk gaver, vi tok vare på. Vi lekte i snø og dager derpå. Ja, jula var lang den gangen vi hadde tid. Ja, nå er det jul igjen. Nå er det jul. Minner om freden senker seg i sjel og sinn. Ja, nå er det jul igjen. Nå er det jul. Minner om igjen. La oss ta tid til å føle og bli barn igjen. Thank you.
Det var väl vackert. Helt fantastisk. Men mitt oppe i all denne fantastiske sangen og musikken, så skal vi få lov til å høre litt mer om hva det er jula egentlig handler om. Nå skal vi få høre Monica Karlsen-Vigart lese juleevangeliet. Og det skjedde i de dager at det gikk ut et bud fra keiser Augustus om at hele verden skulle innskrives i manntall. Denne innskrivningen fant først sted mens Quirinius var landshøvding i Syria. Og alle reiste for å la seg innskrive, hver til sin egen by.
Også Josef dro opp fra Galilea, fra byen Nazaret og til Judea, til Davids by, som kalles Betlehem, siden han var av Davids hus og slekt, for å bli innskrevet sammen med Maria, sin forlovede kone, som var med barn. Men det skjedde mens de var der, at alle dagene var gått, og hun skulle føde. Og hun fødte sin sønn, den førstefødte. Hun svøpte ham i lintøy og la ham i en krybbe, som siden det ikke var rom for dem i herberget. Nå var det noen gjetere på det stedet som oppholdt seg ute på markene og holdt vakt over flokkene sine om natten. Og se, en Herrens engel sto foran dem, og Herrens herlighet strålte rundt dem, og de ble meget redde. Da sa engelen til dem, «Vær ikke redde, for se, jeg forkynner dere en stor glede som skal bli hele folket til del, for i dag er det født dere en frelser i Davids by. Han er Kristus Herren, og dette skal dere ha som tegn. Dere skal finne et barn som er svøpt i lintøy og som ligger i en krybbe.» Og straks var det en skare av den himmelske hær sammen med engelen, og de priste Gud og sa, «Ære være Gud i det høyeste og fred på jorden, Guds velbehag blant menneskene.» Og det skjedde da englene hadde fart bort fra dem til himmelen, at gjeterne sa til hverandre, «La oss nå gå rett til Betlehem og se dette som har skjedd, det som Herren har kunngjort for oss.» Og de skyndte seg av sted og fant Maria og Josef og barnet, som lå i en krybbe. Da de hadde sett ham, gjorde de kjent vidt omkring hva som var sagt dem om dette barnet. Og alle de som hørte det, undret seg over de ord som gjeterne fortalte dem. Men Maria tok vare på alle disse ordene og grunnet på dem i sitt hjerte. Så vendte gjeterne tilbake, og de æret og priste Gud for alt det de hadde hørt og sett, slik det var blitt fortalt dem. Og da 8 dager var omme, og barnet skulle omskjæres, fikk han navnet Jesus. Det navnet som var gitt av engelen, før han ble omfanget i mors liv. God jul! Help me to walk your way.
Hjertelig takk, Victoria. Fantastisk. Tusen hjertelig takk til deg som har vært med. Tusen takk for gaven du var med å ga til Evangeliesenteret. Det noe vi setter stor pris på. Vi i Evangeliekirken, vi hadde lyst til å arrangere denne konserten på dugnad til inntekt for Evangeliesenteret. Og vi veldig takknemlige for alle dere som har stilt opp, kommet fra langt unna, noen nær ved. Og så vi i Evangeliekirken, vi har i hvert fall kjøpt en liten gave til dere. Ikke store greier, men hvis alle som har vært med å synge og sånn kan stelle seg der, og dere som også har vært med å spilt, og dere som har ledet, og du som har lest juleevangeliet, at dere kan stelle dere der sånn.
så kommer det to kjekke gutter, og så deler ut noe til dere. Så kommer André og Glenn, og så deler ut en blomst, for det syns vi at dere har fortjent. De kommer bakfra der, så dere må slippe dem fram. Så deler de ut en blomst, og skal vi ikke være med oss og gi disse menneskene som har bidratt, en ordentlig applaus? For det har de virkelig fortjent. Og når disse er ferdige med å dele ut, og jeg sa de kunne ta mennene i hendene i damen en klem, og det ser jeg de driver med, så det er bra. Kenneth fikk en klem, og det er fint. Så, og når man er ferdig med dette, så er dessverre konserten ferdig. Østerbo videregående skole ble startet i 1988 og grunnlagt for å gi tidligere rusmisbrukere en enklere vei tilbake til arbeidslivet. Det var sånn at man så behov for utdannelse, og det var to personer som fikk en visjon om å starte da en videregående skole med yrkesfag for dem som var inne til rehabilitering på Evangeliesenteret. Jeg heter Daniel. Jeg går på Østerbo videregående skole og går på VG2 byggfag. Dette her er jo en spesialskole, og man merker det gjerne på lærerne at de har det som motivasjon da, å hjelpe mennesker som har utfordringer i livet. Hos oss så har vi jo et veldig stort spekter av elever. Vi har alt fra noen og 20 år og helt opp til i 50-åra. Men det som er felles for de fleste er at de har prøvd seg videregående tidligere uten å lykkes. Og vi ser jo det at med små klasser og med passe med tilrettelegging så klarer de fleste å fullføre på en god måte her hos oss. Jeg har brukt på en måte skolen som et ettervern da jeg har bodd ute. Så har jeg hatt et sted å komme til. Jeg har fått mulighet til å få en utdannelse. Og jeg har fått et samhold på skolen her som er helt unikt. Og det er noe jeg verdsetter veldig. Helse- og oppvekstfag, da. Grunnkurs, det går ut på å forberede elevene til å spesialisere seg da, innenfor, for eksempel her på skolen, så er det helsefagarbeider. Så det går ut på å legge grunnlag i forhold til det her med helsefremmende arbeid, kommunikasjon, og yrkesutøvelse, da, profesjonalitet. Skolen blir jo for å få meg en utdannelse og få en god jobb. Så jeg kan ha noe å bidra med til min egen familie i fremtiden. Vi gjør så godt vi kan og prøver å se elevene på en best mulig måte. Noen trenger jo litt mer oppfølging enn andre. Så jeg tror vi er gode på å se elevene. Og på det de trenger. Jeg tror jo at det mangfoldet vi har med ansatte er det som er noe av styrken vår. Vi har livserfaring, vi har høy faglig dyktighet, som vi da klarer å få til å smelte sammen, og det gjør oss jo sterke i det å møte eleven med det som er utfordringen til eleven. For noen elever sliter med kanskje det å gå på skole fordi de har dårlige erfaringer fra før. Og det er jo da flere ansatte her som kan kjenne seg igjen i. For veldig mange mennesker så er Oslo en helt fantastisk by. Men Oslo er også det som jeg møter når jeg går ut porten.
Det har vært et helt spesielt år, og alle restaurantene har stengt. Kokkene har sittet på gjerdet og tvinnet tommeltotter. I den forbindelsen så er vi så glad for at de har brukt anledningen til å lage mat til oss her på Evangeliesenteret. Så i dag skal vi servere næringsfylt, kjempegod mat som er levert av en lokal restaurant. Dette er bare superbra, folkens. Hvis det er et veldig godt tiltak, frivillig, så skal dere opp og lage god mat til oss som går på gata. Du har gått her i god stund, så maten smaker bra og alltid godt å komme tilbake hit hver gang. Sette stor pris på hvis vi er ute. Og så fant jeg en del søppel som lå på utsiden av Evangeliesenteret. Og oppi den søppelhaugen så jeg det var en hånd. Og det var en neglelakk og noen ringer. Og så var det altså en jente som lå oppi den søppelhaugen. En ung jente som lever et forferdelig liv. Som har oppvokst her i Oslo. Som har gått og vinket til kongen og spist pølse og is på 17. mai. Og jeg bare tenkte at så forferdelig at noens barn ligger der. Men hver eneste uke så sender Evangeliesenteret mennesker inn på rehabilitering. Hver eneste uke, det har vi også gjort denne uka. Og jeg vil si tusen takk til deg som støtter Evangeliesenterets arbeid. Takk skal du ha for at du står med oss i denne saken.